好。Ja, den fete Mac-en. Her har vi til og med message window med Arve. Nå må du tegne og forklare oss hva som er inne i skådaen din da. Ja. Her har vi tre harddisker. Her har vi to. Her er prosessorløftet som kjører ned den øverste harddisken. Her har vi ekstra strømforsyning til de to harddiskene. Her har jeg det ekstra hovedkortet som jeg trenger for å få startet opp den ekstra strømforsyningen. Oh my god! Det har vært bra med ledere. Her har jeg en CD-brenner. Her er prosessoroppgradering. Her er et nettverkskort som ikke fungerer, så jeg må bruke nettverket som er på hovedkortet. Hadde det ikke vært lettere å kjøpe deg en ny igjen? Nei, det var feil. Men det vi lurer på, kan du se porno på den? Ja. Kan du spille Counter-Strike? Nei. Så da er det en bra boks. Ja. Og det her er? Det her er... Det her, det er et kult dyr.